Hei og velkommen til I dag lager vi mat! Det jul I dag, og I dag skal vi lage pepperkaker! Ja, det jul! Det snart jul, og I jul har vi alltid pepperkaker! Det en koselig mat! Middag på både store og små! Og I dag skal vi lage den, og du skal få hjelp av meg til å lære å lage dette på veldig få enkle steg! Ja, og vi trenger jo som sagt ingredienser! Og du vet! Ingen ingredienser uten mat, så her starter vi å lage mat. Vi trenger sirup, sukker, smør, kanel, ingefær, svart pepper, bikarbonat, natron, nellik og hvetemel. Jeg selv veldig glad for at vi kan lage mat her og dere ser på meg. Så, jeg mangler noe. I dag har jeg faktisk fått en helt ny gimp. Ta ut den nye gimpen! Hey! Kjempefint, kjempefint, gimpen. Ja. Vi snakkes. Ha det bra. Ja, og her altså den nye gimpen. Han kjempefin. Jeg liker gimpen. Han mye og smidig. Du vet hva vi skal lage I dag, gimpen? Nei. Ja, det blir sant, sant? Jeg helt enig. Så tar vi litt grann der sirup I gimpen. Og meg, gimpen. Drikk. Det ser veldig fint ut. En vet vi her en tur, så vi prøver det til. Litt til, for at alle gode tingene tre, og da har vi noe å rytte med, altså. Vi sier det fint. Så var det sukker. Gimpen liker sukker. Han trenger all energi han vil ha. Ja. Så vi åpner sukker. Gimpen her trenger bare å ha litt I hårene, dosere litt I gimpen. En desiliter. To desiliter. Tre desiliter. Fire. Ja. Kjempefint! Da har vi allerede en smørje som vi kan spise. Det skal vi kjenne. Da tar vi to desiliter vann. Men vi har faktisk ingen mål der. Så jeg tror vi må bruke gimpen. Spitt! Spitt! Problemet med pepperkaker at de blir tørr. Derfor trenger vi smør for å smøre opp gimpen! Nei, maten! Men uansett så gjør ikke jeg noe. For dette her, bare for å... Vise litt av mat. Smøret virker på gimpen. Kom her, gimpen. Du skal dele opp smøret for meg I 2,5 store deler. Hva sier du til deg, gimpen? En halv del. Ikke noe klaging nå, gimpen. Ingen klaging! Ja, den fin, gimpen. Skal vi se. Jeg må bare tørke litt, for jeg litt skitten på hendene. Litt kanel og ingefær. Du skal få blande alt. Alt av pulver. Vet du hvorfor? Fordi du dagens mixmaster. Ny moten. Du heldig. Senere blir det kos. Jeg elsker deg, gimpen. Så blander vi litt til. Vi har natron og ingefær, så vi blander I gimpen. Du har en jævlig dårlig jobb, gimpen. Jeg får gjøre det selv.
Vi er nødt til å dele opp i to deler, så vi må bare se mer.